I denne guiden så har jeg tenkt å vise hvordan du kan registrere en utenlandsk iTunes-konto, enten en svensk eller en amerikansk eller et annet land. Akkurat den videoen grunnen til at jeg lager den, for at jeg fikk et spørsmål fra Nicecap på Twitter om hvordan han kan laste ned og benytte seg av den nye svenske applikasjonen SVT Play. En applikasjon som gjør at du kan streame video og TV-serier og sånne ting fra TV-kanalen Svensk TV, SVT. Yes, så da setter vi i gang med en gang her og viser hvordan vi gjør det. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på en ting. Denne guiden fungerer bare for gratisapplikasjoner. Du skal ikke registrere noe kredittkort. Du skal heller ikke benytte av noe gavekort eller noe sånt. Du kan kun bruke det for gratisapplikasjoner. Ok, da setter vi i gang. Det første du må huske på å gjøre er å logge deg av i iTunes. Når det er gjort, så trykker vi på logg på nytt. Velger opprett ny konto. Continue. Samtykke og continue igjen. Nå gjorde jeg feil. Det skulle du ikke gjøre. Du skal trykke her. If your billing address is not in Norway, click here. Her velger dere Sweden, eller det landet dere skal registrere det i. USA hvis du skal ha en amerikansk konto selvfølgelig. Change country. Når det nå er gjort, så leter du frem den applikasjonen du ønsker. Det kan være en hvilken som helst gratis applikasjon. I og med at denne guiden er laget for en som ønsker seg SVT Play, så tar vi den nå og viser det. Den står som førsteplass under Free Apps akkurat nå, så det blir enkelt. Du trykker på Free her for å laste ned. Altså du velger å laste ned den applikasjonen du skal, og trykker opprett ny konto på nytt. Nå velger vi fortsett. Du samtykker. Og her er det viktig at du benytter av en e-postkonto som du ikke har brukt tidligere i iTunes. Her kan du selvfølgelig skrive et skikkelig spørsmål og svar, men jeg velger ikke å gjøre det ettersom jeg bare skal vise dere noe her nå. Velger fortsett. Under kredittkort på det neste bildet dere kommer til her nå, så velger dere None. Og så registrerer dere gjerne det vanlige navnet deres, men adresse så skal jeg vise dere et triks etterpå. For å finne en svensk adresse nå, så går du inn i nettleseren. Så går du til gulasidorna.eniro.se, altså gulasidorna.eniro.se. Her velger du en hvilken som helst bedrift. Gjør vi sånn, og så tar du adressen herifra. Du kan også ta telefonnummeret fra den bedriften. Eller et hvilket dere kan egentlig bare skrive inn et tilfeldig telefonnummer. Det er litt stygt å bruke noen andres telefonnummer det ikke noe vil anbefale. Skal vi se. Men akkurat nå, ettersom det her bare er en demo, så gjør jeg det nå. Når dere har gjort alt det her, så trykker dere fortsett.
Og som du ser nå, så får du beskjed om å bekrefte kontoen din. Da får du garantert en e-post. I den e-posten så trykker du på lenka, så at du får bekreftet den. Sånn, da skal det være gjort. Og så logger du inn på den nye kontoen din. Når du nå har gjort det, så får du beskjed om at du har laget kontoen din her. Så går du til applikasjonen du ønsker. I App Store selvfølgelig. Nå skal jeg ta en annen applikasjon i og med at jeg har den her fra før. I hvert fall så vil det nå fungere. Sånn, så det var denne videoguiden. Sånn her kan du registrere en utenlandskonto som kun kan brukes på gratisapplikasjoner. Håper det kommer til nytte for dere. Mitt navn er Robert Sørensen. Dette var en guide for, jeg skal legge det i bloggen min, regner jeg med. Følg meg gjerne på Twitter, brukernavn MacGeeky, eller på YouTube, med brukernavn Råkanin. Følg også podcasten min om du ønsker det. Den er å finne i iTunes selvfølgelig. Der søker du på MacGeeky, så finner du en iTunes med for, jeg tror det står norsk video for Mac og iPhone eller noe sånt. Så det er bare å følge en av dem, så får du flere tips om blant annet Mac og iPhone da. Mitt navn er som sagt Robert Sørensen. Ha en fortsatt fin dag.